Dere ser vi sitter i rullestol, det er fordi vi har muskelsykdom, den har vi hatt hele livet. Ja. Den heter Duchenne, dere har sikkert ikke hørt om den. Den er veldig sjelden, for det er bare 60 barn i Norge som har den sykdommen. Se på den svære greia! Den har sikkert den har ramlet der oppe fra, ser det ut sånn? Ja. Koser du deg på tur? Ja, det er gøy på tur. Ikke så ille, da. Ikke så ille. Vi må... Hjelp! Jeg kommer til å dø. For å si det sånn, jeg har gull. Men da blir det kjapt gul. Tre gull. Jeg tar nytt, Nei, jeg damt da nytt. Ja, hold der. Kom igjen! Åh! Yes! Jeg er ikke verdensmester på det her, men jeg har i hvert fall drept noen. Come right over soon.